All denne tiden som bare går og går og vokser seg til noe så ubegriplig og skremmende stort. Må nok seile jeg også. Barna skal ha mat, så. Og jeg skal ha mat. Altså, hva lager du til min egen dag? Du helt trygg, sant? Ja, jeg helt trygg. Jeg går bare på fylla om du må. Det skal nok gå. Du får han hjem igjen, sant? Jeg er klart du får han hjem igjen. Regjeringen har bestemt at alle norske handelsskip skal ligge under kongens kommando. Jeg vet at noen dere har tenkt dere i land nå. Men det går ikke. Vi slakter der ute. Men man kommer hjem snart, sant? Det kommer ikke gå bra med oss. Sverre, at hele mannskapet omkommet. Jeg visste det! Jeg sa det! Jeg visste det! Jeg prøver å få deg hjemme fra deg for deg. Tenker du på ungene dine og det deilige kongen din? At jeg kan merke det, at jeg er der ute, og at jeg elsker dere. Alt. Vi skal hjem.